da er det sånn, da, ok, men da må jeg brette opp armen, for at det, det inntektene, det er, liksom, det er jo ikke det som driver deg. Det, det er jo prestasjon, det er det å bli bedre. Mm. Så når du finner da, et prosjekt, da, sånn som et Chal, så er det sånn, ok, dette her kan bli skikkelig fett, og ja. Det kan bli gøy hvis det lykkes. Men jeg må opp med å brette opp armene, det er ingen som kan fortelle meg det. Jeg må gjøre det, og hvis jeg gjør det bra, så vil jeg ha til salt i grøten, skulle jeg si. Og så kan du si om det er gøy å leve med en sånn person. Da, sant? Det er jo når du har unger og hus og lån, og så er det noe med å ha, være sammen med en som har en usikker side. Det er ikke så veldig mange som på en måte går etter det. De fleste ønsker jo stabilitet og trygghet. Heldigvis, det kan du jo si. Nå er du jo blitt gründer og sånn der, men du kan jo si det at for kona di da, så er det jo, det kan jo kanskje sies at det ikke er så mye nytt. Vi fortsetter usikkerheten. Hadde håpet at det skulle være mindre av den når jeg kom tilbake, og så fortsetter vi i samme tralten. Alright, da vi tilbake med en ny episode av Impressions Pod, og i dag har vi fått tilbake Leif Christian Nesvold Haugen. Velkommen tilbake. Takk skal du ha. Nå pensjonert alpinist, 36 år fra Lommedalen, og det er jo egentlig det nyeste at vi hadde jo deg som gjest her for 1,5 år siden. Du var ganske tidlig på her. Da var du jo aktiv alpinist. Nå har du lagt opp, og du har gått over i en gründertilværelse som både inkluderer en startup som heter Chal, som du har startet, og du er også ekspert på TV2 som slalom og alpint. Så det er jo en ny tilværelse for deg. Høres sexy ut, pensjonert gründer. Ja, du gründerlivet har du ikke pensjonert deg fra, men nei, det er pensjonist fra toppidrett da. Ja. Hvordan er det å gå ut av det toppidrettslivet? Det er litt sånn vemodig, det er sånn identitetskrisefølelse, sånn, ja. Du er liksom, du er identifisert alltid som alpinisten, og nå ja. Er du pensjonisten. Ja. Det er... nå er du pensjonisten. Ja, og det er det jeg blir, bare, blir associert som helt. Ja, da er jeg pensjonert, og hva gjør du nå da? Ja. Ja. Nei, nå går jeg hjemme og prøver å få dagen til å gå rundt og ja. kjører i barnehagen og... Ja, var det tungt valg, eller kjente du at liksom kroppen sier nei, at nå er det på tide å kjenne dette her? Ja, altså jeg bestemte meg før siste året, ja. Så jeg hadde kanskje bestemt meg når jeg satt der allerede. Jeg har kanskje ikke sagt det, men i hvert fall nei. Det var en sånn, dette er det siste. Ja. Jeg tror det er liksom alltid sin tid. Ikke fordi jeg ikke synes det var gøy å stå på ski. Jeg sitter og tenker liksom helt inn. Når jeg ser skiren, så tenker jeg, ja, jeg har det fortsatt. Ja. Så liksom, skulle jeg kaste på meg skia igjen? Skulle jeg hengt meg på etterhåndet meg liksom? Det, ja. Men så den tror jeg nok vil være ligge i meg hele tiden. Ja. Så det er ikke sånn at jeg ga meg fordi jeg var lei. Nei. Men det er litt sånn, du kommer til etter hvert en erkjennelse på, en er sånn, har du den riktige motivasjonen, liksom? Er det fordi at det bare er gøy, eller har du nok motivasjon til at du klarer å legge ned det arbeid som skal til? Mm. For det er sånn, skal du bli best i noe da, om det er i business, eller om det er på topprisarena, så må du på en måte kunne ha fullt fokus og yte nok. Ja. Den tror jeg på en måte manglet litt helt på slutten. Mm. Prøvde å snu noen steiner, liksom, og prøvde å se om jeg kunne finne fram liksom, ekstra motivasjon og gå den ekstra den milen som trengtes. Ja. Det klarte jeg nok ikke helt. Nei. Sånn hvis man er ærlig med seg selv. Litt for mye sånn, klarte man liksom ikke helt å holde, ja, man fikk noen distraksjoner, andre ting som er gøy, det å være gründer, det er familie. Ja. Selv om jeg på en måte har fått vært en kjempeprivilegert egoist som har fått lov på en måte full, altså drive med selvrealisering da, innen sporten. Ja. Så, men det blir en sånn, holdt til sin tid, på tide å liksom være mer hjemme, være mer hjemme med barna. Være en god si, ekte mann, for å si det pent. Ja. Jeg føler det er sånn work in progress. Jeg føler liksom ikke jeg treffer helt der nå, fra det jeg har visst på en måte som veldig tydelig, dette her, det er det som skal til for å være best på ski. Ja. Og så har jeg vært innom og ut, så jeg har vært liksom, hatt en helt sånn superhelt hjemme. Kona min som bare har liksom, Leif, han får en slekk liksom. Ja. Og så har jeg tenkt, digg det da. Ja, det er digg. Ja. Og så har jeg tenkt at nå får jeg slekk, og det har jeg ikke lenger. Nei. Nei, det er jo ikke for slekk hvis du, nei, hvis du nå, ikke gjør det du gjør så lenger. Så nå har jeg på en måte vært litt sånn, føler jeg at jeg har vært, før så var jeg på en måte fysisk borte, men mentalt hjemme når jeg var hjemme, mens nå er jeg fysisk hjemme, men ikke helt mentalt hjemme. Nei, det er det ikke hva som er best? Nei, jeg vet ikke, men det er jo i hvert fall en ny hverdag da. Men det er jo sykt ikke å ha hatt det sånn frem til da. Men du ser jo disse her, Therese Johaug og Petter Northug. Nå er jo Johaug også, mener jeg, rassler med sablene på å komme tilbake. Det virker som de sier, ja, det er pensjonert. Og så er det sånn, det kribler altså. Og så sitter de kanskje og ser på TV, eller de er på løpet, og så ser de, dette her kan jeg bedre. Tenker du sånn av og til når du er liksom, og, du var jo nede i Østerrike, var det det, forrige uke,
og dekket disse her, eller et par uker siden, dekket disse her alpingreiene. Tenker du det at det er jo, dette jeg skulle gjort bedre, altså? Gi meg et par ski. Skal jeg reppe Norge bedre enn disse her? Jeg tenker sånn at, ok, nå det bare under et år siden jeg ga meg, så kanskje kunne jeg vært god nok til å ha tatt med meg noen World Cup-poeng, og det vil si at det jo å være topp 30, liksom. Mm. Men jeg såpass, kall det, jeg vet hva som kreves, jeg ikke så, kall det sånn, lite respektløs overfor de andre som stiller på start, at jeg skjønner at jeg hadde ikke hatt sjanse til å henge med de beste. Nei. Og det hadde jeg ikke helt i slutten heller, sant, når jeg var aktiv, så det var jo det var kanskje litt av grunnen til at man gir seg, at du ser at du blir frakjørt, du ser at det kommer liksom en Lukas inn på laget, det en Atle, ja. Alexander Sten Olsen, de gutta der som bare, de gir skikkelig gass på trening, så du må liksom alltid liksom føle at du liksom ligger litt over komfortzonen. Ja. På trening så kanskje du litt sånn, ok, du liksom en lur ingress, du trenger ikke å liksom gi alt, liksom. Men på renn så vet jeg at, ok, her må jeg helt oppe på rød zone, helt ja. Forbannet tida. Ja. Det litt sånn slitsomt når på en måte kroppen sier at nå er du ferdig, Leif. Ja. Og hodet sier at vi prøver igjen. Ja. Så det er som du risikerer liksom litt kropp og helse hver gang, for det, du må opp på den nivåen da, skal du være best, så må du liksom risikere litt. Ja. Jeg tror det, uten å liksom si at det er lett for en langrennsløper noe annet, så er det sånn, der handler det på en måte, tror jeg, vel så mye om innsatsen. Er du villig til å gi nok innsats, så handler det om å få stor nok motor. Du kan jo gå fort på ski. Men det er ikke, hvis det, det er ikke sånn at det står på liv og helse i utforkjøringene der, liksom, på samme måte som i, på alpint, hvor det er, du skal opp og touche, i hvert fall i Storsand skal du touche 100 km i timen, og du skal på isen, liksom, og det skal, ja. Du er ganske på limit. Går du i canvasen, skal jeg si, da er det, det smeller. Du kjenner det. Ja. Det har man sett da. Enda verre mer i utfor, men det er sånn, du får skikkelig juling. Så kroppen har fått juling, den går jeg og føler på. Så det er sånn, hver dag liksom, må jeg rulle meg ut av senga, så må jeg bruke en god time på liksom, å få komme i gang. Ja. Hvis jeg kutter ut liksom, morgenrutinen, så er jeg helt sånn stiv på det. Så det er jo... Ja. Nei, jeg kan se det. Det er ikke samme at du tryner ned en bakke i en myk langrennsløype. Det er ikke helt det samme trøkket. Jeg kan si det er hardt der også, men... Det er noen idretter som det er kanskje på en måte greit å erkjenne liksom at nå har vi gjort nok her. Ja, jeg ser det nesten. Det er jo det også hvis du, ja, okay, du kjenner at kroppen ikke er med da, så er jo liksom det som skjer for, som oftest da hvis du går langere, det er at du bare faller bak i feltet. Du bare er for dårlig trent liksom. Ja, du er bare, det går ikke, vi kommer ikke langt nok fram liksom. Nei. Mens her er det er jo marginer her på, i alpint da. Nei, det var ikke god nok, så her smalt du nettet. Ja, det er litt mer konsekvenser, jeg ser den. Jeg ser den. Det pratet vi om forrige gang også, altså at jeg tror ikke helt folk oppfatter hvor høy risiko og hvor fort det går med dere. Det har vært sånn her problem med denne TV-produksjonen, altså. Men jeg kjørte litt på Geilo og kjørt litt rundt forbi, altså. Og så, det var en sånn, de hadde en sånn her maskin på Geilo som timet det, og tok tida, og så hadde liksom kilometergreier. Og jeg husker jeg var på 40-50 eller 60 kilometer i timen eller noe sånt en gang. Og da tenkte jeg, nå går det så unna her, så jeg tror nesten ikke noen har kjørt raskere enn meg noensinne. Og så er det sånn 100 kilometer, ja, det er 40 til opp da. Det er jo, ja, det er langt opp liksom, ja. til de raskeste. Så det, ja, sånn er det. Sånn er det. TV2-greier, var det noe du søkte inn på, eller hvordan ble du ansatt i TV2 liksom? Ja, og det er liksom en morsom historie det, for det er sånn klassisk at du legger opp, og så blir du ekspertkommentator. Ja. Så jeg sa til alle gutta, jeg skal ikke bli som alle de andre. Jeg skal ikke bli kommentator på TV. Nei. Så gikk det en måned eller to, og så, hei, vil du kommentere litt? Ja, det kan jeg gjøre. Ja. Så det var jo, ja, walk the walk, talk the talk, den var jeg ikke så god på den da. Nei, så, nei, nei, men det er jo fristende tilbud, er det ikke det? Ja, jo. Nei, altså, det, men jeg tror det viktigste er selvfølgelig, det er jo liksom noe økonomisk i det. Det er hyggelig. Du har liksom en inntekt, du har jobb på en måte. Ja. Og så er det noe med at du jobber med noe du kan. Ja. Sånn, her er du ekspert. Hvis det er noe jeg kan, så er det ski. Ja, ja. Og kunne snakke om ski og hvorfor noe går fort og ikke, og kanskje formidle det jeg elsker da, eller den sporten jeg har elsket og drevet med i så mange år. Mm. Kunne formidle den til folk som både kan det, men ikke kan det. Kanskje det viktigste er den som ikke kan det. For det handler jo om for vår del, sånn at det, hva er det å drive med til syvende og sist da? Det er underholdning. Ja. Ja, for oss er det viktig å kjøre fort og vinne skirenn, men hvis ikke vi leverer underholdningsverdi, så har det jo ingen verdi. Så vi er avhengig av at folk synes det er gøy å se på. Mm. Så der følte jeg liksom, her har jeg noe kult å bidra med, ja. Og her kan jeg prøve å gjøre det på min måte. Litt sånn, litt nepp og folkelig. Mm. Så jeg prøvde liksom, ja,
funnet min måte å gjøre det på, og så er det en fantastisk kul gjeng å jobbe med. De er flinke, sånn at jeg aldri, liksom, du har aldri liksom, egentlig offret så mange kalorier på hvordan produserer de en renn, hva ligger bak. Mm. Så ser man det at, oi, det er ikke, du kan sitte fra sofaen, sånn at jeg en av de som sitter i sofaen med gutta og melder ganske hardt. Ja, ja. Ja, det kan jeg tenke meg. Beinare meldinger. Ja. Har stå, ja. Og så, så blir det litt sånn, oi, det å skulle levere på direkten som en, på en måte, ekspert, det er noe helt annet. Det er timingen. Du har noen du skal ha sammen, en hovedkommentator som har all informasjonen, og så skal du ha godt samspill. Og så er det liksom hele den sendingen som du har igjen, det er underholdning. Mm. Det er liksom clockwork, så den TV2-gjengen da, som sitter på desken og klipper og formidler, det er ganske kult å høre og se hvordan de jobber. Det er liksom, det er detaljer og planlegging. Ja. Så når jeg kommer inn og skal planlegge, så... Live TV, det er noe eget altså. Jeg har bare sett på NRK nå, og de kutter mye i budsjettene, altså, men det siste halve år, eller hva det er, så føler jeg det er stadige blemmer på NRK-nyhetene. Altså. Senest i går så er jo kongen, mener kongen er innlagt på sykehus i Malaysia eller noe sånt der, og da hadde de en live fra en rapporter der nede da. Og han husker jo ikke hva sykehuset heter. Og liksom, han står sånn der og tenker på det. Han bare, jeg beklager. Sier han bare, på live liksom. Ja. Jeg beklager. Og så bare, ja, da må vi bare gå videre da. Det er det sykehuset, det ligger rett her henne liksom. Og bare, ja, det er fra Nobel-greia også. Så hadde de sånne her studio oppe. Og da var det en fyr som hadde sånn lys da. Og det hadde et åpenbart problem med strømmen på det lyset. Så det lyset slo seg jo av. Så det var jo bare bam. Du ser bare silhuetten av den der fyren da. Men bare, ja, vi har litt lysproblemer her oppe. Ja, det virker som live TV. Det er ikke så enkelt som man tror altså. Ja, du blir arrestert veldig fort når du sier noe feil også. Ja. Så, og for å si sånn da, alpingutta, eller gutta, jeg kaller det gutta på laget liksom. De ja. Er de hardeste til å melde, sant? Så hvis ja. Jeg sier noe feil, så jeg kan sitte på livesending. Og så har jeg selvfølgelig satt på silent da, men jeg får jo opp notifications, så bare boom, Alexander Aamodt Kilde. Ja. Nå har du tråkket, liksom, det var helt feil benevnelser og navn på utforløpet i Kitzbühel. Liksom. Nå er du helt, men klart, folk flest, de har kanskje ikke greit på det, men de som er, de liksom er opptatt av detaljer. Da. Ja, ja. Så det er bare, der bommer du. Ja, det er viktig at det er riktig. Ja, så, ja. Men det er fint, å få konstruktiv kritikk. Få en litt sånn hara gutta inn i ja, ja. Et lite nyreslag når du bommer. Ja, det er viktig det. Det er viktig det. Men du har jo tjent, du har levd av å være alpinist. Det er jo litt interessant også. Du har levd av å være alpinist. Pengene kommer fra wins. De kommer fra sponsorer og så videre. Det har liksom litt sånn flere pengestrømmer som kommer alle veier. Og så går du på en måte ut av det. Nå er du jo, får du jo selvfølgelig en inntekt fra TV2, men det er jo en sånn her spennende overgang da. For du går jo på en måte egentlig ut i det som folk vil anse som arbeidsløshet. Nå er jo du gründer og sånn her, men folk flest som pensjonerer seg, de går jo ut i liksom, ja, hva skal jeg gjøre nå? Ja, det er jo usikkerhet. Ja. Sant? For det, som alpinist eller som idrettsutøver, så er det gjerne sånn at du har kanskje noen avtaler, men alt er jo prestasjonsbasert. Mm. Så jeg har jo aldri hatt, kall det det som heter trygg og sikker lønn. Den har vært basert på at du leverer til enhver tid. Ja. Og når du leverer, så får du som fortjent på en måte, og leverer du ikke, så er du basically, da du skraper du bunnen. For også som fortjent. Ja, du får som fortjent. Ja. Så det er klart, altså, for mine så er det sånn, jeg har levd et liv med, liksom, hvor du hele tiden har fokus på prestasjon. Ja. Praten rundt middagsbordet, sånn, det er prestasjon alltid. Du kjemper ja. Om å få ordet, og, ja. Så det blir en sånn hele tiden sånn, ja, det er konkurranse om alt. Ja. Så for, på en måte er det akkurat som at jeg føler at det er ubehag, men jeg trenger det. Mm. Så det blir som en sånn avhengighet, litt sånn der, den usikkerheten er det på en måte et eller annet som driver deg, at det på en måte det er ikke noe digg, men du må ha det. Ja. Så det er på en måte for min del, så det å gå inn i en sånn usikker sånn gründertravers, hvor du vet at, åja, her er det ikke noe inntekt. Så da er det sånn, ok, men da må jeg brette opp armene, for at det inntektene, det er liksom, det er jo ikke det som driver deg. Det er jo prestasjon, det er det å bli bedre. Mm. Så når du finner da, et prosjekt, da, sånn som Mertal, så er det sånn, ok, dette her kan bli skikkelig fett, og ja. Det kan bli gøy hvis det lykkes, men jeg må opp med å brette opp armene, det er ingen som kan fortelle meg det, jeg må gjøre det, og hvis jeg gjør det bra, så vil jeg ha til salt i grøten, skulle jeg si. Mm. Og så kan du si om det er gøy å leve med en sånn person, da, sant? Det er jo når du har unger og hus og lån, og ja. Så er det noe med å være sammen med en som har en usikker side. Ja. Det er ikke så veldig mange som på en måte går etter det. De fleste ønsker jo stabilitet og trygghet. Ja, men heldigvis, det kan du jo si, nå er du jo blitt gründer og sånn her, men du kan jo si det at for kona di da, så er det jo, det kan jo kanskje sies at det ikke er så mye nytt.
det er vi fortsetter usikkerheten. Hadde håpet at det skulle være mindre av den når jeg går tilbake, og så bare fortsetter vi i samme tralten. Vi bare fortsetter på. Men vi må prate litt om Kjell, for det er jo på en måte det. Du er jo blitt fulltidsgründer nå, og har vært det i nesten kloss til et år. Og du driver med denne her, det er jo en tech-startup som heter Kjell, som er da en konkurranse-app egentlig, eller en challenge-app. Kan du fort forklare hva Kjell er? Ja, du er jo inne på det. Det handler om å bygge engagement rundt challenges eller konkurranser. Og hva liksom den enkle, hvis du sier den klassiske elevator-pitchen jeg tar, liksom, hva driver du med? Så det sånn, nei, vi lager en plattform for personer, virksomheter og organisasjoner, hvor du kan arrangere og administrere egendefinerte konkurranser og utfordringer. Og så sier de sånn, hvorfor skal jeg gjøre det? Og da kommer vi liksom tilbake til connecting the dots idrett, liksom, hvorfor dette, hvorfor sponsor folk idretten, hvorfor ønsker man å tilknytte seg å være assosieret som utøvere, så er det noe med den der, den går aldri av moten da, konkurranser kan liksom brukes til alt, det er en ekstremt engasjerende kul måte å bygge merkevare, bygge profil, gjøre marketing, bygge kultur, sånne type ting, så det er på en måte et slags vessel for å bygge engagement og aktivisere. Og så så jeg på en måte en sånn kallet en mangel i markedet ved at du har alle disse etablerte tradisjonelle kanalene som er på en måte konsumbasert. Her sitter du og konsumerer. Du sitter og ser på glansbilder. Du, liksom det er fake it till you make it. Hvor flott alle har det. Ja. Og så har du verktøy som på en måte går på rent å administrere. Du har kaller det en virkelig verden. Da. Det å sette opp og arrangere ting og konkurranse sånt, som foregår på hver tid. Og, da liksom har vi på en måte satt det og så på, ok, hva er det som er sammenfattende? Hvorfor skulle Telenor sponse oss, for eksempel? De er jo, har jo nesten, skulle vi si, nærmest monopol, de er markedsledende. Hvorfor skulle DNB sponse alpinlandslaget? Hva er det de ser etter i sine partnerskap? Og da ser de sånn, ok, det ene delen er, de ønsker å assosiere seg med alpinlandslaget, for det er kultur, det er kule profiler i individer, men også for at det gir noe stolthet til de som jobber der. Så de ønsker jo liksom å ha merkevarene, men de ønsker å gjøre noe sammen med de. Og så kan vi si at det kan gjøres fysisk, men hvordan kunne vi gjort det her digitalt? Kunne de gjort noe som bygger bindingene i en digital space gjennom et eller annet konkurransformat? Ja, det ville vært interesse for, sant? Kunne man... Hvorfor skulle de sponse oss for synligheten sin del? Altså, skal man ha synlighet på jakka, eller kan du være med å eie en bevegelse, være med å brande deg gjennom en aktivitet? Så det er på en måte å samle mange sånne løse tråder på at, ok, du har konsumbaserte, du har administrative, og så gikk jeg og snakket med en del selskaper. Kjører de konkurranser i dag? Jeg så liksom begynne å fange opp, folk gjør en del ting, litt sånn spredt. Ja. Ja, det gjør vi. Ja, hva slags løsninger gjør de i dag da? Nei, skulle vi lage noe i dag, så er det jo, hvis vi skal ha en konkurranse som vi skulle eie og kjøre, da, så må vi gå til et mediebyrå, noen konsulenter, noen markedsbyrå som kan hjelpe oss. All den tiden da, setter de opp på kanskje masse flinke kreative hoder, da, som skal sitte og komme på konsepter. Og så må du designe en nettside, og så skal du ha en plass for folk å delta. Så er det å lage registrerings med navn og nummer, sende videoene inn. Så skal noen sitte gjennom den mølja og sitte og judge det og se på det. Det er null engagement rundt der. Men folk gjør det i dag da. Så jeg fikk en masse sånne, ok, her er det et eller annet. Folk gjør dette her i dag. Folk konkurrerer på Instagram, folk konkurrerer i det fysiske. Kan vi lage en løsning som gjør det enklere? Kan vi lage en løsning som gjør at vi kan enklere bygge, i stedet for å ha den enveis kommunikasjon, kan vi bygge toveis, at du kan gjøre noe, så kan du i stedet for at, ja, som Birk Ruud da, for eksempel, han er en kul merkevare, kan folk få lov, i stedet for at de bare ser det han gjør, det sitter kanskje masse kids som kan det samme, eller er gode i noe, som har lyst, kan han få se det jeg kan, kan jeg få lov å delta i det? Så det handler her om å liksom lage en arena for, kall det, ja, du motvirker det her med utenforskap, du bygger en inkluderende arena hvor folk kan delta i et eller annet, og så skal ikke vi definere det. Så det var liksom langt svar på spørsmålet, men det er mange løse tråder, bygge en enkel løsning hvor det handler om å skape aktivitet og en arena for å delta. Og den kan brukes til veldig mye. Den kan brukes av bedriftene i forhold til det her, bygge kultur gjennom altså innholdsgenerert content. Ja. Det er jo det handler om her. Vi fokuserer på det innholdsgenererte konkurranser, innholdsgenererte konkurranser. Kan det brukes internt? Kan det brukes mellom partnere? Kan det brukes i markedsføring? At du, i stedet for at du
har jeg merke på jakka. Du kan ha det, som vi sier at du skal ikke kutte ut det du har, det et tillegg. Kan du eie en bevegelse? Kan du brande det? Det har kjempeverdi hvis du kan få noen til å gjøre noe i regi av deg over lengre tid. Altså for en sportsbutikk eller merkevare, hvis du kan sette i gang en konkurranse, en bevegelse som pågår over en måneds tid, og så får du alle som følger deg til å være med og delta og lage og legge sjelen sin i det. De går i bakken og filmer at de gjør noe og legger det inn. Den verdien du skaper der er noe helt annet enn å gi en like. Ja, ja. Spør du meg da? Ja, ja, men det er helt enig. Så det handler om å bygge aktivitet, bygge lojalitet, sant? Hvordan bygger du god kultur, hvordan bygger du verdier? Mm. Det gjør du gjerne gjennom aktiviteten da. Mm. Gjennom at du gjør noe med noen. Sånn som hvorfor skal jeg kjøpe et merke, eller hvorfor bruker jeg dette her? Det er kanskje fordi at du har fått en eller annen god, kul opplevelse med det. Mm. Så det i hovedsak brands, eller er det liksom folk også? Men nå, det du prater om nå er for det meste brand. Så et brand kan lage en konkurranse. Bare si det er Red Bull eller hvem som helst der, lager en konkurranse. I stedet for at de lager den på Instagram, og så er det noen som det der er også veldig vanskelig for folk til å legge ut liksom special content. For du treffer jo litt bredt av og til der. Så da kan de legge det inn på den her, for eksempel beste, ditt beste datt, legge det inn på den her appen, og så hvem er det som kårer på en måte, hvordan vinner du, eller hvordan? Det velger arrangøren, hosten. Ja. Så vi har bygget et verktøy som er veldig sånn enkelt på, og du kan selv opprette konkurransen, titel, beskrivelse. Du kan gå inn i kalenderhjulet ditt, du kan sette på hvilken dag skal denne starte, når slutter den. Så får deltakerne som har savet den eller fått med seg, får en notification på når den starter. Så den ordner plattformen selv. Du kan definere, du kan invitere andre arrangører. Så du kan si at du er freeskill-landslaget, så inviterer du en sponsor. Si at det er DNB for eksempel, som er, så kunne de invitert dem inn til å være med og brande og eie den konkurransen. Om det er da beste triks eller beste vinterferie opplevelse og sånt nå. Og så kan du sette opp egne definerte regler og egne definerte måter på hvordan vinneren skal kåres. Ja. Så for deg som arrangør da, så blir det jo mye lettere hvis du har 1000 deltakere, så slipper du noe, kanskje å se gjennom alle de 1000 da. Plattformen gir deg vinneren basert på det du har fôret den med input. Så vi har en sånn løsning at hvis du vet hva du skal gjøre, så tar det her halvannet, to minutter å sette opp konkurransen. Ja. Boom, og så kan du spre den i alle dine sosiale kanaler. Det er da presence. Så vi sier at Chell er ikke det steden for. Det er et tillegg, et ekstra verktøy i verktøykassa, hvor du kan legge noe mer bak det innholdet du kanskje ellers ville delt. Da. Så det promo-innholdet du kanskje ville lage på Instagram og TikTok, da kunne du lage for eksempel at bak den så lå det til og med en konkurranse. Ja. Så du produserer bra innhold, en bra teaser til konkurransen, og så, som da er kun, normalt sett ville det bare vært en vanlig post. Nå får du en konkurranserom i tillegg bak det. Som du eier og brander. Stemmer. Så det vi sier, for å ta litt sånn, prøve å sette det visuelle på det, du lager liksom det vi sier, som er likt hos oss, altså vi har på en måte tatt det som du ser funker på sosiale kanaler, du har en feed med informasjon, men i stedet for at det bare er en post, så er det vi kaller inngangsdøra på stadion. Den skal tease litt om at liksom bak denne her døra her, så ligger det et ganske kult chalroom, som er brand up. Her ligger alle deltakerne, her ligger informasjon, her finner du premiene, hvordan du vinner, og der kan du gå inn og engage. Så du kan gå inn og se på hva alle gjør, litt som å se på et sportsarrangement på TV, men her kan du gå inn og du kan velge selv, for det er det du ser kidsa gjøre mer og mer nå, i stedet for å sitte, du sitter jo ikke lenger og ser linjært, du velger det du vil se. Ja. Så her velger jeg at jeg vil se på Birks backflip challenge, så går jeg inn, så kan jeg se på det alle gjør der, og være med å bygge engagement rundt det. Ja. Så igjen, og alt det her kan du selv designe, lage, liksom fra tommeren. Ja. Og du kan si liksom, hvorfor skal du gjøre dette her? Ja, du kan jo bruke Instagram. Ja, da blir det tagg en venn da. Ellers kanskje du kan liksom legge en video på en hashtag. Men den begynner å bli ganske populært og litt sånn uryddig. Så vi sier at den er per nå da, så finnes det jo ting her som du kan gjøre. Og du kan lage en nettside, men vi har sett at det er et behov for når vi har snakket med selskaper da. Det kan si at vi har ikke bare laget Chell fordi at jeg tenkte at det var ok, du har en hypotese at dette her er et behov for. Men så må du på en måte prøve, hvis du først skal gå i gang med å lage noe, så er det kanskje litt lurt å på en måte validere det. Ja. Så det har gått en lang runde da, i 2,5-3 år, på å snakke med og intervjue selskaper. Så det har egentlig vært at først så går man egentlig og pitcher en idé for å sjekke om det er respons på, har de lyst på dette her? Men det du egentlig gjør er at du går og forteller en idé, så spør du om hva er pain pointsene, og sitter de og fôrer deg med
dems utfordringer. Ja. Og så er du flink til å sitte og notere, og så sier du, ok, men det var hyggelig, nå fikk ikke jeg snakket så mye om ideen min. Mm. Men neste gang så kan jeg fortelle litt mer om hva vi skal levere. Ja. Når du går tilbake så har du liksom, det her er det vi lager. Mm. Så det vi har gjort da egentlig, vi har laget et... Det går litt andre vei nesten. Ja, ja. Reverse engineering egentlig. Du går og så får du svarene på det du skal lage. Mm. Ja, det er smart da. Og så går du til selskapet og sier, nå har vi den løsningen som dere har jobbet med, eller slitt med å ha, eller liksom på en måte sånn. Og så blir det sånn, oi, så kult at dette her eksisterer. Det visste ikke jeg, altså, det har jo ikke vi sett før, men nå finnes det produkter som vi har på en måte... ønsket deler av. Mm. For det ser vi nå at det er vanskelig å selge en idé. Da. Vi har gått rundt og prøvd å selge en idé uten å vise noe. Ja. Og nå viser vi et produkt. Mm. Så vi har fått masse avslag på meg. Sånn, nei, vi gidder ikke engang å høre om denne ideen. Liksom. Vi har nok å holde på med. Så, ok, greit. Da. Du er ikke interessert til å ha et kvarters liksom, innlegg på hva vi lager. Nei, greit. Da får vi bare lage det, får du se da, når vi har laget det ferdig. Ja. Til at vi har kommet der hvor vi... Kanskje litt sånn, litt håret å si da, men vi har, per nå har vi liksom 100% success rate når vi har vist produktet, hvordan det funker, så er det ingen som har sagt, dette har vi ikke lyst til å prøve. Nei. Alle vi har truffet har vært sånn, dette har vi lyst til å prøve. For nå er det live. Nå er det live. Nå er det live. Dere launchet 1. februar 2024. Ja, 3. februar. 3. februar, ja. Hvor mange nedlastinger har dere til nå? Ja, nå er vi på rundt 1000. Ja, på en måned. Det er ganske bra det altså. Ja, det, jeg er jo litt sånn der, har jo dårlig tid. Skulle og, hatt en mild, ja, men jeg tenker allikevel at 1000 er ganske bra, altså. Helt ny app. Jeg merket det nå etter å på en måte bli sånn, gå litt tilbake og se hva er bra tall. Mm. For meg så har det liksom ikke nødvendigvis vært så viktig med tallene, for meg er det liksom viktig å levere et bra produkt, og at kundene våre er fornøyd. Ja. Så de synes dette her er gøy, det er det viktigste valideringen jeg kan få. De gir oss boost da. Mm. Men det er jo gøy å se sånn i etterkant, så ser jeg nå at for en som har vært vant til å bygge merkevare, og nå har jeg vært superaktiv der, men jeg som har liksom likevel brukt sosiale kanaler og Instagram litt, er jo helt umulig å få følgere lenger. Sant? Altså nå går den i minus. Så jeg mister jo følgere for hver dag liksom. Jeg ser bare det landtallet tikker nedover. Da tenker jeg blitt så kjip. Så det å på en måte, det å se da, og det vet jeg andre sier, og det å konvertere nå er ekstremt vanskelig, så det at vi på en måte nå klarer å få folk egentlig nå gjennom word of mouth til å laste ned en app som er helt ny, og ikke bare laste ned for å se, men de er aktive. Ja. Det er ganske kult. Ja. Vi hadde liksom den første uka så sjekket vi liksom hvor mange gjør ting her, og det var mer enn 50% av de som lastet ned appen, de deltok i en challenge eller en konkurranse, eller lagde. Mm. Og det er ganske kult. Ja, det er veldig bra. For det er en ganske stor barriere. Altså sånn, på en måte, det å gi en like, det er to tap. Mm. Ganske enkelt. Det sitter nesten på repeat. Du ser ikke engang på innlegget. Du bare gir tap uten å se hva som er der. Ja. Så jeg tenker at den, for meg nå så er det å få en like, det gir ikke meg så veldig mye verdi eller dopamininsprøytning lenger. Liksom. Det jeg vet at det er sånn, litt sånn hyggelig å gi bort, men det koster meg ikke noen ting. Nei. Og så er commentsene, den er også litt sånn, koster litt mer, men likevel ganske sånn easy å gi en sånn hyggelig fett fire emoji. Mm. Eller bare en fire emoji, et sånt speed emoji, sant? For det har jo gitt, sosiale kanaler har begynt å gi masse sånne gamifiserende emojis, og sånn er bare sånn, det går på repeat på en sånn autopilot, du bare gir dem ut gratis. Ja, jeg deler ut gratis. Ja. Men det å liksom legge inn videoer, redigere, legge på musikk, altså vi har alle disse verktøyene i appen, så det at folk går inn der, redigerer, legger på musikk, og deltar i en challenge, det er ordentlig kult. Ja. Det krever mer, og det tror vi er verdt ganske mye for de som arrangerer. Ja, for et brand så har det mye høyere verdi at folk engasjerer seg på den måten. Det har det altså, at de deltar, en like er på en måte det laveste, utenom å bare se en post da, for eksempel. Det er altså en visning, det er jo det laveste du kommer da, men en like, og så er det liksom oppover, men liksom du er jo helt på toppen av liksom engasjement nesten når du da skaper innhold for å delta i noe som er skapt av gjerne et brand da, eller noe sånt. Så du er helt på toppen av på en måte engasjementskreden, det er du, og du påvirker jo følelsene til brand, det vil jo påvirke i mye, mye større grad altså. Ved å teppe oppover her. Men dere har launchet 1000 brukere. Jeg antar at dere tjener penger på at brands kjøper seg inn i appen og på en måte betaler for å bruke appen. Ja, altså sånn som det er nå, så kan jeg si at nå har vi snakket veldig bredt på bruksområdet. Vi har jo laget en løsning som er veldig minimum. Mm.
Vi har jo hatt, ja, på blokka mi sant, så er det jo en helt sånn, et univers av kule retninger og ting, og det er en masse ting som allerede ligger i backloggen som kommer, og vi skal lage, som kommer fortløpende. Men så er det igjen sånn at jeg har en idé på noe som skal lages. Det er jo til syvende og sist brukerne våre og kundene som vil egentlig bestemme det, så den, den prioritetslista flytter seg hele tiden. Men vi har en, det de kaller for en så fint MVP, det er ikke Most Valuable Player her, men det er en Minimum Viable Product. Ja. Og den er minimum. Det er liksom bare så basic som at du kan enkelt administrere og opprette konkurranser og enkelt delta. Det er, og vi har, på en måte, vårt mål er jo liksom at den her, det skal, den terskelen, dørstokken skal være så lav som mulig at det liksom er nesten en selvfølge å gjøre det. Og med det så har vi da, kall det to, vi har en freemium og en premium, hvor det egentlig er freemium er for vanlige brukere som meg og deg, i den grad vi kan kalle oss at vi er vanlige. Ja. Og der kan du lage challenges og delta i challenges på en enkel måte, men liksom mer basic funksjonalitet. Og så har du virksomhetene som har utvidet verktøy som vi ser at er veldig viktig for dem da. Og det er jo igjen også basert på da, i alle intervjuerunder, hva vi snakket, hva er viktig for dere, hva må du ha kontroll på. Det er som ofte sikkerhet, GDPR, disclaimers, altså alle typer ting de vil trygge seg. Der har vi verktøy som liksom er bygd inn, som de har. Så, og en del sånne ting som er liksom, det, det krever litt, litt sånn logikk og litt avansert å bygge, og derfor må vi på en måte, når vi bygger litt sånn en B2B SaaS, det er det vi kaller at det er en B2B SaaS-tjeneste i appen, det er det de betaler for. Så virksomhetene som da får en, kaller en verifisert virksomhet eller en verifisert profil, de må spørre oss da, så vi gjør jo en background check av dem. De er, vi vet at de er det de er og sier og utgir seg for. Ja. Og de gir en ekstra trygghet til brukerne også, at de som arrangerer og premierer faktisk kan følge opp da. Ja, jeg ser den. Det er på en måte ganske mange, ja, det er så bredt som det trenger å være foreløpig for å få dette til å svinge litt. Ja, vi har liksom bevist betalingsvilje, product market fit, fra dag 1 da. Vi sier vi hadde nesten en halv million ARR før vi gikk live. Og nå nærmer vi oss ja, snart en million av ARR på en måte. Og ARR for folk som ikke er innenfor annual dette. Annual Recurring Revenue er det vel kalt på fint, og ikke det norske ordet på det, men altså det er årlig gjentagende inntekt. Ja, så det er åren mild allerede. Vi nærmer oss der nå. Ja. Så på kort tid, så jeg vil si at det er jo ganske... vi vil jo mer, sant? Vi er jo sånn skapt, altså når du kommer fra toppidretten og har jobbet med å på en måte bli best i verden i noen ting, så går du ikke i gang med å lage et selskap og skal bli best i, kall det bydel Vesteraker, for å si sånn, der hvor jeg bor, men da skal vi opp og frem, vi skal ut fort. Ja. Så det vi lager nå er sånn at nå har vi validert, så bygger vi, nå holder vi på fortløpende, det kommer ganske store oppdateringer i løpet av neste ukene, på sånn kritisk funksjonalitet som vi gjerne skulle ha klart til vi gikk live, men som kommer nå. Og det er også, der har vi fått det som er kult, da, at når vi har gått live, så for å prøve da, nå har jeg mange, jeg sporer ofte, så jeg må prøve å dra det litt sånn, de her spindelvevet tilbake, men vi begynner veldig smalt, begynner med noe som heter beachheads, altså du har noen få aktører, kunder som du samarbeider tett med, som du slipper inn. Så vi har vært ganske selektive, i den grad du kan være selektiv som starter, for det er jo avhengig å få folk inn. Ja. Men vi har gått litt som og sagt at vi ønsker å gå veldig spissa hardt på vinteridrett, freeski, brett, jeg kommer fra alpint, så vi har fått med oss litt alpint, men vi begynte veldig sånn hardt på det kreative vinter, og så har vi fått da forbundene med, Brettforbundet, Nord Freeski, altså Freeski-forbundet, som er underlagt Nord Skiforbund, og Alpint. Og så har vi fått noen kommersielle aktører som er med og supporterer, som er med, som vi validerer at disse også, det er ikke bare idrett som har behov for det, men kommersielle aktører har verdi av det. Så da har vi fått med oss en pakke, og så vi, druser vi på liksom, med denne løsningen, beviser at dette funker, og så får vi feedback. Og så har vi da fått masse kul feedback som vi nå bygger inn i dette her vi allerede trodde vi hadde klart. Da. Vi trodde at nå har vi det her neste som skal lanseres. Ja. Men vi har rukket da, liksom, ok, vi må huske på, nå har vi fått masse bra ting, så det her var ikke riktig. Det vi trodde var riktig var feil. Her må vi fikse sånn og sånn og sånn. Så kommer vi på med kritisk funksjonalitet, bygger en robust løsning. Du går inn og gjør ofte det som heter sånn at du bygger ofte, når du bygger teknologi, da, så jeg lært fall, selv om ikke jeg koder, så har jeg lært meg såpass at du durer på, bygger en løsning, og så er det, kommer du til å gjøre masse feil. Ja.
Og du kommer sannsynligvis til å gjøre alle de feilene i boka som du kan gjøre på en eller annen grad. Noe er teknisk, noe er på salg, noe er på team, altså det, på hele spektret. Så går du inn og så må du optimalisere. Så det vi jobber med er jo da å optimalisere koden, gjøre den robust, du bygger kritisk funksjonalitet og noe ekstra, og så sier vi nå skal vi take over. Ja. Da går vi bredt, da skal du fort opp og frem og ut, da er det internasjonalt. Ja, da er det bare å gønne på. Men det, du har solgt dette inn. Hvilke brands er det du har som på en måte, dere har flere forbund, skiforbund, har gått på det. Har dere fått, dere har fått med noen brands også? Ja, vi har et selskap som heter Stereo Ski, som er et norsk selskap som har kjørt i gang, hadde en konkurranse. Og de kjørte sin første, og egentlig, ja, de hadde litt storydeling på sin profil, og hadde vært nesten 40 deltakere på en ukes tid, som har deltatt for å vise liksom, beste skimine. Og det vil si det er ganske kult, for det er sånn, hvis du ser på liksom, hvor mange kommentarer får de normalt på innleggene sine, det er ikke så mange kommentarer. Ikke for å snakke ned dem, da, men liksom, det er jo sånn generelt på profilen, hvis jeg ser på min egen utlegg, så er det sånn, jeg får svært sjelden en kommentar. Ja. Men så det at du får faktisk 40 personer som går ut, som filmer, eller så har de kanskje noe i biblioteket, men som går og legger litt sånn sjel i det, og legger sine beste skiminner inn der, det er superverdifullt for dem. 100%. Så jeg snakket med dem, i hvert fall de sier i hvert fall til meg, jeg synes det virker veldig kult, at det er gøy, og at det gir en verdi til de tilbake. Ja. Og at du kanskje har da noen som kjører på et annet merke, som kjører på da et annet skimerke, så tenker de stereo. At det er klart at det har kjempeverdi, at du klarer liksom å dra noen fra et annet merke til å tenke på dette merket. Ja. Det tror jeg er en ganske kul måte å tenke marketing på. At du kan få noe til å gjøre noe med noe du aner du har på deg, liksom. Absolutt. Til Anton Sport har en stor vinterferiekonkurranse gående. Og det er jo en veldig kul validering for oss. Det er jo på en måte at vi før vinterferie, vi gikk live, vi hadde snakket litt med kontakter der på forhånd, og men de hadde ikke hørt så mye om det. Vi fikk lov å presentere caset vårt, og de sa, oi, dette er gøy, kan vi gjøre dette her til vinterferien? Da hadde vi en uke på oss til å hive oss rundt. Ja, det kan vi gjøre. Og det høres ut som å hive oss rundt. Det her er jo egentlig sånn at du kan gjøre mye selv. Basically kan du kjøre alt selv. Men der har vi liksom bidratt litt å lage klippinnholdet, setter opp for dem. Det er liksom noe med å onboarde og vise, som jeg sier, virksomheten har en litt annen løsning, litt mer omfattende enn en vanlig bruker, at de har litt mer verktøy. Men sånn i utgangspunktet, hvis du kan løsningen, så tar det et par minutter å sette opp store landsdekkende konkurranser, eller internasjonalt for den saks skyld. Ja. Men de har en konkurranse gående og har fått veldig bra deltakelse. Og igjen, det vil si at du skal ikke bruke det her i stedet for. Nei. De har sine aktiviteter. Det er tillegg. De skal bruke, hvis du skal bruke den Instagram-profilen din, TikTok-profilen, Facebook, du skal bruke det for hva det er verdt. Det er bare superfett. Det skal du gjøre. Du skal ikke kutte ut. Du skal bare ha et ekstra verktøy i verktøykassa di, for vi ser at konvertering er vanskeligere. Så jeg tror det at hvis du fortsetter med å gjøre det samme vanlige, bare under vanlige til posten, så tror jeg på en måte interessen blir mindre og mindre. Så det kunne implementere at de har nå, vi lagde bra innhold, bra content, så lå det en konkurranse bak det, så skaper du noe mer rundt det. Ja. Så det samme innholdet ville kanskje, den ville stått seg godt der standalone på kanalen allerede. Ja. Men De er aktive, så får vi se hvor fornøyde de er når den er ferdig, men i hvert fall vi synes det er en veldig kult for oss da, at de har lyst til å gi oss en sjans. Ja. Det handler om både, også er det opp til oss å levere, for at de skal ønske å fortsette å bruke det, men vi tror det tilfører verdi, og det ser ut som for de som deltar, så gir det verdi. Og de stiller med premier fra butikken sin, og det er kult. Og så har vi Hafjell, Kvitfjell, Alpinko skianleggene som nå har oss på alle LED-skjermer i anlegget, og for å aktivisere sine besøkende til å, for igjen da handler det om å skape aktivitet, sant? Hva er det du leverer når du leverer en ski resort? Det er opplevelser da. Ja. Og det er jo på en måte kunne aktivisere og prøve å insentivere folk til å skape gode minner i fjellet. Så det gjør de sammen med oss. Det er supergøy, og det er igjen sant, det var en kald pitch uka før vinterferien, hvor egentlig sånn, målet mitt er jo ikke å på en måte skulle kippe dette her inn i verktøykassa på samme dag, sånn, det her er normalt sånne ting som jeg vet
ting tar tid da, selv om jeg skulle ønske at ting skjedde i går, så er det sånn at du vet at det å bygge tillit og relasjon og selge noe som er nytt, det tar tid, og veldig mange av de vi snakker med har sitt aktivitetshjul, de har sine satte rutiner. Dette her er fastsatt liksom et år i forveien, så skal vi gjøre sånn og sånn og sånn og sånn. Men at vi da kan liksom gå inn liksom litt bakdøra, putte det her inn i mixen, og så ser du at folk engasjerer seg, og så har du da en som står på ski, da er på vinterferie på Geilo, og så går han og tenker Hafjell-Kvitfjell. Det er jo ganske kult for Hafjell-Kvitfjell. Ja. For da på en måte stjeler du liksom litt fokuset fra det anlegget til ditt eget anlegg. Ja. Og så kanskje er han med og kan vinne en kul premie da, og så neste gang så kommer han til Hafjell og Kvitfjell for å sjekke ut det. Så det er en sånn... ja, det er litt guerilla-marketing nesten. Ja, du kan jo bruke det litt sånn. Ja. Nei, du har fått inn veldig mange gode ambassadører for oss på en måte, for du må jo tiltrekke deg oppmerksomhet. Du har fått inn et par gode brands som Stereo Skis og Anton Sport, som er veldig fine og gode brands, som er innenfor samme på en måte, kategorien som de opererer. Så har du fått inn en gjeng med ambassadører som er ganske heftige. Lukas Bråten, Birk Rud og Mons Røysland, for å nevne noen. Hvordan har dere på en måte tenkt rundt det å få inn ambassadører til å hjelpe med både oppbygging av selskapet, men også på en måte skaffe attention rundt det? Ja, du kan si altså... Er det to pensjonister her med deg og Lukas? Ja. Så det er jo pensjonister. Lukas han er veldig aktiv, da, så kan, jeg, det er vanskelig. Jeg synes det er skummelt å kalle det, som igjen da, det at jeg blir kalt pensjonist, det er jo kult å få den benevnelsen. Alpin pensjonist. Ja, så det er han er jo han er veldig aktiv, sant? Så det, han, jeg tror ikke han har mangel på ting å gjøre. Nei. Men nei, vi har fått med kule navn, og det er jo sånn, man blir jo veldig ydmyk av det, at folk, en at jeg, det var en ting på en måte at, kan du si en fordel for min del gjennom idretten, så er det ofte du blir kjent med mye folk, så det er jo folk man kjenner eller har en relasjon til, men så er det likevel den der, det å kjenne noen, så skal du på en måte invitere noen inn døra på et selskap som du gjør. Ja. På en måte så er det sånn at de tar jo litt risiko, for det er en startup, så det er på en måte at de skal bruke sitt navn og merkevare og bruke tiden sin på det. Så det er jo ingen som gidder å gjøre det gratis på en måte. Altså kall det... Nei, nei. Det er jo hyggelig liksom, å gjøre ting for kompiser, samtidig så er det på en måte no free lunch. Det er litt sånn at det må gi noe verdi. Så det har på en måte vært hele tilnærmingen at jeg prøvde å pitche et konsept som jeg likevel sier på en måte at ja, det er kult for oss som står bak det hvis det lykkes, men det er jo på en måte, jeg ønsker ikke at noen skal være med på det prosjektet hvis ikke de ser verdien i det, at det gir dem noe. Så det er jo selskapene som kommer inn også, som blir med på reisen, som bruker dette her. Hvis ikke de, hvis på en måte jeg må bruke tid på å overvise hvorfor det tilfører verdi, så er det på en måte ikke riktig. Nei. Så det er litt sånn, og det gjelder de ambassadørene, at de ser da, pitchen har jo vært liksom på en måte, dere har det dere har, men jeg tror at på en måte det å kunne bygge egen merkevare, altså det å kunne, de virkelig gode, kaller det, følgerne dine, og de som på en måte, du kan liksom bygge den der reisen med, som tar del i det aktiviteten, det du gjør. Så hvis du kan si at du kan skape aktivitet som folk deltar i, så skaper det en enda tightere connection med dine fans eller ditt community. Ja. Så det er jo den ene at det på en måte, er du keen på å være med på reisen liksom, som en ambassadør, som på en måte, klart vi insentiverer det. Det er jo på en måte noe vi må, det koster jo også noen ting, men igjen at det er ikke, de som har vært med her, de har på en måte ikke gjort det fordi at man får noe for det. Nei. Sant? Fordi vi er en startup, så vi har liksom ikke så store midler til å insentivere med. Det er liksom det vi insentiverer med, er jo et kult produkt, at du får være med tidlig og bygge, være med å bygge det community, eller den delen av det som plattform leverer, at vi selger jo en tjeneste til virksomheter som på en måte vi kapitaliserer på, og som viser at vi kan på en måte, vi er ikke avhengig av kritisk masse. Nei. Det har vi vært veldig tydelige på, at vi skal ikke bygge et selskap som er avhengig av å ha masse vanlige brukere. Nei, det er en fordel, tror jeg. Ja, jeg tror det er nesten en sånn utopi da, å tro at du skal bygge et produkt basert på brukermasse. Nå i hvert fall, du har noen som har klart det da. Ja, sant? Men det er stjerneskudd altså. Ja, og det er mange som ønsker å være dem. Ja. Det er mange som på en måte ønsker å vinne lotto. Men det er jo det som, det er ekstremt vanskelig da, så jeg tror det på en måte at man, på samme som idretten da, så kan du si at for meg så var det sånn, for jeg bestemte meg til at jeg skulle bli en av verdens beste på ski, som jeg kanskje var, jeg vet ikke om du er gammel nok til å tro og vite hva det koster eller betyr heller da, men at jeg var i 10-11-12 års alderen, så tok det over 20 år da, før jeg var på det nivået. Og det samme tror jeg du må tenke i business, at det liksom, ting tar tid.
den ideen her fikk jeg i 2013, så jeg har liksom vært 10 years in the making, prøving og feiling, crash and burn, altså det hele spektret, og det samme i idretten. Mm. Så da må du på en måte gå og si, okay, hvordan skal det her lykkes da? Sånn, hva fellesnevneren, hva har du lært fra idretten, hva har du lært fra den reisen har vært så langt? Så det handler om å bygge noe solid i bunn som på en måte, du bygger en del som du kan selge. Mm. Og så bygger vi, har vi den andre delen som den community-delen da, som den B2C-delen, som jeg tror på en måte på sikt tror jeg det en veldig kul side av det vi lager, at det community-byggende, det noen nettverkseffekter. Det du lager hos oss, det er helt åpent, så det kan du dele i alle kanalene dine. Mm. Men jeg tror på en måte at der du bruker Instagram på en ting og TikTok noe annet, og du ikke ønsker å populere det med backflips og pranks og, eller stuping, altså forskjellige typer challenges, så har du liksom, det samler du i et bibliotek hos oss på en måte. Ja. Det det du gjør og deltar i og konkurrerer i, der får du på en måte historikken på det. Ja. Så for ambassadørene, langt svar på spørsmålet, jeg tror vi tilfører dem verdi, og så ser vi ikke på det som på en måte ambassadører egentlig. Vi kaller det som en del av Team Chal, det en del av teamet vårt. Mm. Vi skal liksom være, liksom kalle en happy family, liksom vi ønsker å, vi har de samme målene, vi ønsker å skape verdi, skape aktivitet. Ja. Og det her ser de at de har en kanal hvor de kan skape verdi og aktivitet. Mm. De skal ikke bare lenger på en måte, deres fans skal ikke bare lenger bare få se på det de gjør, de skal få lov å ta del i det de gjør, og ta del i den reisen. Mm. Det det vi kan tilføre. Ja, det ganske, det litt annerledes enn mange andre da, som på en måte bare, ja, vi trenger en ambassadør, han må gi oss masse oppmerksomhet, men det jo liksom, disse ambassadørene gjør jo Charles, på en måte, de jo mer integrert i hele brandet. Ja, og det har vært sånn, min tanke at jeg ønsker ikke at vi skal markedsføre at du skal laste ned Chal fordi at det kult å laste ned. Nei. Folk skal bruke det fordi at her det en kul challenge, her det noe kult, en kul aktivitet. Den trenger ikke nødvendigvis være premiert, men altså at det fordi at, som ambassadørene våre, de har nå, det her skal være lystbetont. Mm. Så hvis ikke de har lyst til å legge ut noe og gjøre noe, så skal de ikke gjøre det. Nei. Men det vi ser nå er at de legger ut ting fordi at det gir mening, mm. og folk deltar i det. Så at i den grad vi sier at vi har ikke, jeg har prøvd liksom litt sånn, prøvde nå for å se effekten på en måte å betale noe sponset konkurranse på Instagram, de gir oss null og ingenting egentlig. Mm. Så vi har brukt totalt sett 4000 kroner i marketing så langt på Chal. Det alt vi har i marketingkost. Ja. Resten liksom bygge produkt og bygge verdi og bygge noe som funker. Så nå har jeg i hvert fall sett at det ikke noen poeng å bruke penger på. Mm. Nå har jeg i hvert fall fått liksom funnet ut av det. Det sånn hypotese, funker det, funker ikke. Eneste måten å finne ut noe på er å prøve det. Ja. Så hvis vi ikke prøver noe, så vil du aldri få svar liksom. Så det liksom sånn på alt da. Du må være til å ta risikoen på en måte på ting. Ja. Men så det vi gjør er at vi får på en måte synlighet gjennom at våre profiler, eller kalles det si, våre Team Chal members da, lager og gjør ting. Mm. Og så det folk som deltar i det, som synes det superkult, som går og snakker med sine. Mm. Og så vi jo nå da veldig spissa, så det jo nesten bare vinterrelaterte challenges innpå her, ja. Som helt bevisst. Og vi har ganske, kall det, ikke så veldig mange kunder, kanskje hvis man skal begynne å telle hvor mange kunder er det mye. Ja. Men det har også vært helt bevisst at vi sitter på nøkkelen til at du kan ha en, kall det en business-profil da. Ja. Og der vi ganske selektive, at vi ønsker ikke å gå for bredt, for vi skal kunne yte og gi god service da, og en god opplevelse, og da må det på en måte skje i riktig pace, så jeg liksom ønsker ikke at, det er vel kult om det går viralt, men samtidig så er det sånn at jeg tror det bedre at vi vokser slow and steady, og at vi bygger organisk vekst gjennom at det bra aktivitet, bra ting som skjer der. Ja, jeg tror også det veldig riktig vei å gå også. Jeg tror det har et par styrker. Det ene er at det trenger ikke kritisk masse. Det veldig bra at liksom inntektsgrunnlaget også, det ikke når vi får kritisk masse, så skal vi selge reklamer. Det sånn vi skal tjene penger. Det så langt fram liksom. Det så langt lærret å bleike da. Så jeg tror det at det liksom allerede nå så har dere inntekter, og dere gjentagende inntekter, og dere har liksom folk som deltar, 1000 nedlastinger og mange som bruker appen. Det tror jeg bare, jeg tror oppbyggingen av selskapet er mye enklere å bygge på den måten, selv om det man alle ønsker å ta en Hail Mary eller en fullstendig home run eller sånn, men det liksom det nåløyet bare så sinnssykt smått altså, så jeg tror måten dere bygger opp selskapet på er mye mer levedyktig over tid da. Det mener jeg i alle fall jeg.
Jeg ser det også nå, ikke at vi kikker på sinnssykt mange startups, men vi kikker på en del. Vi har jo disse her uke og mange som har pratet med flere ganger her. Det liksom, det gjentagende. Kanskje de bruker mer penger enn de tjener, men inntekten er voksende, kraftig voksende, og det liksom, ja, så ofte så bruker de mer penger enn de tjener da. Men allikevel så det ikke sånn her 10 år ned i løypa her, så skal vi begynne å tjene penger. Så vi trenger bare 10 år runtime med sinnssyke budsjetter, og bare så skal jeg love deg at liksom, da har vi en milliard brukere, og da skal vi begynne å selge reklame, og da tjener vi penger. Det tror jeg liksom, ja. Jeg tror det mange som har gått seg vill på den løypa da, det tror jeg. Dere jo et lite team, 4-5 pers, pluss utvikleren. Hvordan har du på en måte, dere har jo en del kompetente folk med Hans Stein og disse her. Hvordan har du på en måte satt sammen et godt team og liksom tenkt at ja, disse nøkkelpersonene må jeg ha med meg? Jeg tror det er, jeg tror det å vinne, bygge et godt team, det er kanskje noe av det vanskeligste man gjør i en startup, for det er, det ser man alle når du hører podcast eller leser. Altså hvis du ser på Explore-feeden min på Instagram, så er det bare startup-advice liksom. Så, så jeg sitter jo liksom bookmarker hele tiden. Ah, det var en god idé, den har jeg hørt. Ah, det gjør jo vi. Eller sånn. Ja. Men jeg tror det er litt sånn magefølelse. Ja. Kjemi, litt sånn. Du kjenner jo om du, på en måte, du liker å være i nærheten av denne personen. Det kjenner du ganske fort. Gir han energi, eller tar han energi? Mm. Altså, er det noe bra greier her? Så jeg tror liksom, det er litt den. Mm. Vi har nok hatt litt sånn, litt stang inn flaks på en måte på at nå er vi på en måte tre operasjonelle founders. Mm. Vi har litt flere som på en måte dro det i gangen. Altså, det var en idé som jeg hadde, som jeg sa tidligere her, fra 2013, som jeg på en måte bygde ferdig en bootstrappa med litt hjelp fra noen andre som bygde fra, egentlig fra bunnen av en app. Mm. Men lanserte den aldri. Den testet den litt sånn i vennegjengen. Det var gøy. Mm. Men så ble det sånn, jeg skal være topprustøver, og jeg er pappa, og hva skal han bruke tiden sin på? Du må ha fokus. Ja. Så det er på en måte i mangel av på en måte at man var, hadde alle hattene selv og fokus. Så mm. Så ble det liksom puttet i skuffen egentlig, eller ja, selskapet ble lagt ned og alt ble puttet i skuffen. Jo, selskapet ble lagt ned. Du startet et selskap, det ble lagt ned, og så har du startet opp igjen. Startet opp med, på det samme navn, men da en kraftig pivotering da. Ja, ok. Altså, det var basert på det her med å utfordre og sånne ting, men det var en helt annen løsning, og det var jo på en måte ikke en, sånn en case som var på en måte sånn, det vi nå selger vi en tjeneste, sant? Vi selger et produkt som folk har behov for. Det var mer en sånn konsumerettet, I dare you på en måte, men en mye, mye kul funksjonalitet, men ikke kanskje så gjennomtenkt på en måte på hvordan skal man tjene penger. Sånn da gikk man mye mer på at jeg skal bli Mark Zuckerberg og skal bygge noe stort og kult og fett, som sikkert mange har tenkt da. Ja. Og så skal jeg bare dytte på med alt det kuleste av funksjonalitet, og så er det sånn, hvordan skal vi tjene penger på dette her? Ja. Så man har jo ikke mye gjort de tankene egentlig ordentlig. Nei. Så det er for så vidt gøy og mye læring, men putta i skuffen, og så liksom kom det plutselig sånn under pandemien. Da, covid, så var det min bror blant annet, og, som snakket om som, Leif, dette her skulle jo vært, det hadde vært kult nå. Mm. Og jeg var litt sånn, ja. Ja, det hadde vært kult med Kjell under pandemien. Ja, og så var jeg sånn, ja, her har jo den gamle koden, kanskje det funker å gjøre noe med det. Det funker ikke å gjøre noe med den, altså. Det var ikke bare å dra opp denne hatten liksom. Det er i hvert fall lært av teknologi. Det går jo i en rasende forrykende fart. Så det som var laget da, det var helt utdatert. Ja. Så det var liksom, her måtte bygges alt fra bunnen av. Og så vi at, ok, vi må bygge alt fra bunnen av. Forretningscase, det er kanskje ikke så bra. Så her liksom må vi bare begynne på blankark. Så det er egentlig det begynte med at vi må begynne på blankark. Og da var vi plutselig så vi at de som ville være med meg da, de hadde også kanskje tenkt at dette her var en quick fix liksom. Ha, nå skal vi bare lansere et ferdig produkt som har ligget i skuffen og som bare skal druses ut, og så blir det fett for alle parter. Mm. Og så ble det her 3 år med ganske hardt arbeid. Ja. Det er noen dager hvor jeg ligger på stugel og bare puster liksom. Altså, det å være gründer er jo litt sånn mye likhet med toppidretten, at det er rollercoaster av emotions.
du liksom legger huet på blokka, og spesielt i Norge så det litt sånn at du merker jo at folk gosser seg litt hvis det går dårlig. Og så det ikke så mange som applauderer når det går bra. Ja. Det jo helt annerledes i idretten, for det jo sånn der blir du applaudert liksom også fett hele tiden. Ja, ja. Mens når jeg driver med startup så føler du litt mer på en sånn der litt sånn skadefryd hvis du ikke lykkes. Det liksom, nesten sånn skummelt å si, liksom, hva driver du med nå? Så liksom, merker jeg selv at jeg synes det liksom skummelt å si at jeg gründer. For det nesten som du sier at du gründer, så det rart. Det henger, jeg føler det sånn... jeg har gått på college i USA, sånn, så der fikk jeg en veldig sånn der gründerinspirasjon. For det sånn der, alle, der vil alle skape noe. Ja. Alle vil lage noe selv. Mm. Så jeg føler liksom, jeg gikk rundt meg hele tiden, jeg hadde lyst til å skape noe, og så har alle applaudert deg. Good for you. Mm. So cool, liksom. Og hvis du feilet, så var det, ah, men så good for you, liksom. Ja. Crash and burn, ja, men fett at du prøvde. Ja. Så crash and føler, burn, ja. Ja, ja, det den. Mens i Norge så det... Du mislykte seg liksom, altså sånn, ja. Du ser det også sånn, når folk annonserer, jeg leste noe på LinkedIn om dagen også, noe som har prøvd, og så på en måte får du overskriftene, ja. Som fryktelig synd da, for det vi trenger, jeg føler det som det, jeg hyller jo folk som tør å prøve og er annerledes, om det idrett eller kunst, eller om det sånn som det her, men nå dro jeg en skikkelig sidetrack. Nei, det er fint men, sidetrack det der. Ja, men... ja, i alle fall, det var jo en idé som ble skrinlagt, og så måtte vi begynne helt på nytt, og så har vi bygd en løsning nå, og snakket med selskapet, pivotert, vi har funnet ut, ok, vi må bygge noe som er bærekraftig, som vi kan tjene penger på fra dag 1, mm. og gjerne før. Så vi har liksom, vi klarte å generere inntekt før vi gikk live med mm. produkt. Ja, det er ganske imponerende. Ja, ja og, det er hyggelig at du sier det, for jeg tenker jo hele tiden sånn igjen, som mitt mindset er liksom, alt skulle vært ferdig i går, ja. Og så opplever jeg på en måte at jeg har erfart at ting tar tid da. Men at vi har klart å selge en idé, tjene penger på en idé, tjene penger på en beta, og så etter hvert en MVP. Og så ser du at vi kan konvertere nye på en MVP, og også at det kommer brukere og som engasjerer seg. Og så ser vi jo at vi vet, nå får vi svarene på hva som skal til, for at vi kan på en måte levere enda bedre og skape enda bedre betalingsvilje hos kundene, som gjør at vi kan bygge liksom langsiktig partnerskap, men også på da brukersiden at dette her ser ut som det er på en måte, hvis ikke vi er helt talentløse da, så skal vi kunne klare å bygge en ganske fet butikk her, og det mener jeg at jeg ikke er, det kan man si, det er i hvert fall litt som bås i håret å si at vi er en gjeng som er ganske kompetente, eller veldig kompetente. Mm. Sånn, vi har, som du nevnte, Thomas Hansten, som har vært M&A-advokat i 10 år, og sånn jurist i bunn, som er råskinn av en annen verden. Så vi har liksom in-house-jurist, han kan også være med og vært prosjektleder og bygge teknologi. Vi har en Henrik Sandahl, som har... studerte, ja, jobbet i VC, utdannet master fra Handelshøyskolen, regnehode, forretningsutvikler. Så er det meg med alle min bakgrunn, og så har vi fått inn en Christian Numedal, Numis, tidligere frikjører, som har også vært en helt vill asset for Chal. Mm. Og så har vi min bror som har litt sånn prosjektbasert, involvert, og så har vi alle utviklerne under da, som jobber. Men det er jo oss da som er på en måte 4-5 som på en måte er operative. Jeg er den på fulltid da. Sånn her i startup, på en måte, det er jo ikke, du har ikke på en måte råd til noe. Så jeg har jo liksom sidejobber som jeg snakket om ved siden av, for at de av jeg gründer, det er bootstrap. Får du lønn i Kjell? Jeg har begynt å ta ut litt rann nå. Ja. Og det er ganske sånn idruelig. Det er litt sånn at det er liksom basically for at det skal gå rundt. Og det er jo selskapet er på en måte tjent med at det skal gå rundt for meg, at jeg har råd til å holde på med det. Ja, ja, for du har jo utgifter. Ja. Ja, jeg har jo det. Så de kommer hver måned. De kommer hver måned. Ja. Det er litt dyrere å leve de siste årene. Ja, de har ikke siste, gått ned. Ja. Det har ikke gått ned. Nei. Så det er jo liksom, vi kaller det for investorene våre, da, som har investert, og Chal, så er det klart, Chal er tjent med at jeg har råd til å jobbe med Chal. Ja. Men igjen så er det sånn at det er veldig idrulig. Det er sånn at basically så er det sånn at jeg bør vel ha sånn minimums 6G for at liksom, det er noe med når du har, skal du ha litt sånn barnebidrag og diverse andre gode fra staten, så bør du ha liksom et visst nivå. Ja. Men det er der vi legger oss liksom helt på minimum. Ja. Og så gjør jeg disse jobbene ved siden av da, for at det skal gå rundt. Så det er liksom, jeg føler at jeg har liksom, jeg har 100% jobben min her, og så har jeg sånn 10% stilling med TV2 og en 10% liksom her, og tar litt sånn strøjobber. Ja. Og skal være, prøve å bidra godt på hjemmebane. Så det er jo, jeg føler det er sånn,
Jeg tror vi kan lage en ganske kul video, eller film, eller spillefilm av dette her den dagen vi står og, på toppen av pallen og har liksom levert Challenge the Big, liksom reisen Challenge. Ja, ja, ja. For jeg føler vi har checket alle boksen, sånn stereotypisk startup og vel så det. Ja, det så det har vært mye sånn, mye, mye, jeg føler som jeg sier til folk at jeg får curveballs hver dag. Ja, det, men det gjør det jo, du blir jo en sånn her problemløser til slutt også. Ja, og det er jo bare, brandmann. Det er jo sånn idretten her. Jeg pleier ja. Å si det når folk spør meg liksom, hvordan har karrieren din vært? Det har vært ganske bra, Leif. Det har vært en kul karriere. Så sier jeg, ja, nei, det har vært kult. Liksom sett tilbake på etteri, så er det gøy. Men det er jo sånn 95%+ failure. Mm. Det er sånn det føles ut som. Ja. Jeg har hatt ganske hårete mål, så føles det ut som egentlig så er det noe, du har mislyktes på noe hver dag. Ja. Av de målene. Du treffer aldri planken. Nei. Treffer aldri planken. Det er friidrett, det der planke treffer planken. Ja. Men så er det noen da, jeg hadde en skitrener på, som var fra Oppdal som sa, Leif, det jamnin som dreg. Så det går sånn, så det... Hva betyr det? Ja, det er jo det, det jamne, sant? Altså, det er... Og det er det jamne som dreg? Ja, det er det jamnin som... Ja, så det ja, okay. er det jamne som... Altså, det er sånn... Ja. Jeg tror sånn, alt handler om, på en måte, hvis du har, hva jeg kaller for noen stamina. Ja. Om det er idretten, sant? Jeg var ikke den mest talentfulle. Nei. Men jeg hadde en sånn liten fan i meg som hele tiden sånn, jeg skal motbevise. Og så bygger du kanskje noen fiktive motstandere underveis også, bare for å bygge fjule motivasjonen. På en måte liksom, og når du får, hvis jeg får en shutdown, så er det sånn, hæ, ja. Mer motivasjon. Mm. Så for meg så kan det være sånn, mange tenker liksom, det er skummelt å få seg en på tygget. Jeg synes også det er ubehagelig. Ja. Men jeg trenger det. Ja. Så det er godt. Det er ikke nødvendigvis at jeg er en bra fyr å si noe, gi konstruktiv kritikk til. Jeg kan liksom respondere med litt sånn litt negativt. Ja. Men så når jeg får tid til å tenke på det, så er det var bra. Ja. Så jeg tror det er viktig å få seg på trygge, og for meg så er det sånn, vær sånn, jeg kan først bli sånn der, litt sånn, går for meg selv, synd på meg selv, og tenke, hvorfor er det sånn, og det er de andre det er feil med, og så går jeg alltid da runden, så kommer jeg alltid tilbake, når jeg har fått gjort liksom sånn, reflektert over det, så er det sånn, nei, det er meg selv det kommer an på, eller teamet. Ja. Så handler jo ikke det som du sa, du var inne på, bygger du team, det her handler jo om et team. Så tar jeg det personlig, ja, jeg tar det personlig, og så tar jeg det som motivasjon. Ja. Og så skal vi liksom, så er formålet på en måte at Chad er ikke meg, det er alle som, jeg hadde ideen, men det er alle i butikken. Målet er jo at, på en måte at når jeg sitter her, så går det fremover. Mm. De er ikke avhengig av meg. Jeg er den minst viktige brikken i... Det er jo sånn klisjé å si, da, for det har jo alle snakket om, men det er det viktigste. Da, sånn det er, jeg er den minst viktige brikken. Ja. Jeg har ideen i visjonene, men det er viktig at sånn, når vi har truffet folk som har lyst til å jobbe for oss, så er det faktisk ikke fordi at vi har sourcet dem. De har kommet inn til oss fordi at de synes det her er et kult prosjekt, og spør om vi kan jobbe, eller jeg har hørt at de jobber med noe. Mm. De kan passe, så snakker vi med dem, og så... Er det høres ut som det er så mange da, men så er det liksom sånn, her er hvor vi skal, altså vi har utviklerne. Mm. De sitter og skriver koden, men for meg så er det viktig at når de skriver koden, så er det ikke bare en sånn command på at du må skrive dette for det skal funke sånn. De har overordnet hele strategien og visjonen vår, det som er helt så fint OKRs, som jeg har lært av en annen kollega med, sant? Jeg visste ikke hva det betydde, men vi har jo jobbet med det uten å vite hva betydningen av det er, men sant? Du setter... Her er strategien, her er overordnet versjon, her er det Chal skal være. Dette er hvorfor vi gjør det. Alle skal eie dette her. Ja. Vi vet alle hvor vi skal den, så toucher vi base ukenlig på, er vi på den rette kursen. Og når alle er inneforstått med hvor vi skal, så spiller det ikke noe rolle hva min drøm og visjon er. Da er det sånn, alle drar felles i samme retning. Mm. Og utviklerne vet også hvorfor vi gjør det. Ja. De gjør det ikke bare for å tjene til livs opphold. Nei. Det har liksom the greater purpose. Det er sånn... Veldig kult når vi dro med freeskill-landslaget og var først liksom, som hoppet på og syntes dette er superkult. Og når jeg snakket med dem, så sier de at våres viktigste oppgave er å skape aktivitet. Ja. Det er ikke skape enere. Så du kan aldri tenke liksom, at vi heier på Birk og han vinner, og det er superkult. Men freeskill-landslagets oppgave er ikke å skape han. Det er å skape nok aktivitet der ute. Og gjennom å skape nok aktivitet og få flest mulig med på idrett, så får vi enerne. Så dukker han opp, ja. Ja, de dukker opp. Mm. Så det er jo liksom, og det handler jo litt som, tror jeg føler jeg liksom den ånden i Norge med dugnadsånden, og at alle bidrar, og at vi skal liksom få med flest mulig. Mm. Der føler jeg på en måte, det er liksom, hvis vi kan være et sånt bidrag som gjør at vi får med oss flere til å være aktiv, ok, de har kanskje ikke muligheten til å møte på fysisk, du har ikke råd til å være med og betale klubbavgiften, men du får likevel muligheten til å ta del i noe. Kult. Så da har vi liksom checket en viktig boks for meg da, personlig. Ja.
Og det ser ut som vi har klart å skape sånn, på første challengen til freeski, så med et par storydelinger på Instagram. Og det er det det handler om, sant? De bruker de kanalene de har til å fortelle noe om at de har en konkurranse. Da fikk de bare 82 deltakere på en ukes tid. Fett. Det er jo like mye som de har på hovedlandsrennet sitt, sant? Ja. Og det her kan de gjøre mye av, så det her å handle tette de fysiske hullene, de skal ha det fysiske, det er viktig at de er der, det er viktig at folk er i felten og treffer folk, men her har du et tillegg. Og derfor var oss liksom på første try, så får vi liksom, treffer vi folk fra hele landet, og noe utlandet, men fokuset vårt ligger jo på Norge, nå får det vi. Det er en sånn winning. På en skala fra 1 til 10, og bra føler du det går? Jeg er, altså når folk spurte meg liksom, følelsen med, og når jeg står på pallen i World Cup liksom, og sånn 1 av 10, så har jeg, liksom, sitter jeg alltid liksom sånn 7, 8, 9 liksom. Jeg har veldig dårlig til å gi meg selv klapp på skulderen. Så til teamet mitt så sier jeg at det her er 10 av 10. Også personen så sitter jeg med en sånn 7-8. Ja. Og den vil det alltid være. Det kommer aldri til å få en 10 av 10. Nei. Det tror jeg er litt viktig da. Hvis du er, til, hvis du er fornøyd, så på en måte da, liksom, du skal aldri være fornøyd. Nei. Du kan gi deg tapp på skulderen for at du gir bra effort, innsats. Men det kan alltid bli bedre. Ja. Ja, det er jeg veldig enig. Det er jeg veldig enig. Desember 2024. Hvor mange nedlastinger har jeg hatt på Kjell da? Vi sa noe om at vi har ikke noe fokus på nedlastinger egentlig. Nei. Det er veldig, jeg synes det er veldig vanskelig å si. Men det ja, vi har noen vekstkalkyler. Vi bør ha 11.000. Nei, vi bør være mye over det. Ja, ok. Over det, ja. Ja, for det var 1000 i februar. Ja, jeg tenker at hvis vi, hvis vi kun vokser med 1000 i måneden, så har jeg gjort en dårlig, eller vi gjort en dårlig jobb, tenker jeg. Ja. Ja. Jeg tenker hvis vi kan doble oss for hver måned. Ikke enda, jeg sier at nå skal vi først bygge ferdig det kritiske. Vi skal bygge det her sånn at det blir engasjerende. Så at det er en plass hvor vi ikke bare deltar, men at folk kan gå inn og henge og se litt på det andre gjør og engasjere seg rundt det. Ja. Og en plass for, hvor du på arbeidsplassen kan gå inn i et lukket rom og bygge kultur og gjøre kule ting. Men fra og med, vil jeg si kanskje, fra og med juni, fra da ut, så bør vi kunne dobles hver måned, tenker jeg. Ja. Og da er vi i desember, så har vi hvor mange nedlastinger? Da sier jeg hvis vi ligger på en, i juni på en 2-3 tusen brukere da, og så skal vi doble oss hver måned derifra ut da. Ja. Der begynner vi å gjøre matten. 2, 6, eller 2, 4, 8, 16. Jeg sier vi 3 da, så hvis vi sier fra, hvis vi er 3, 3, 3,5, 4 i juni da, 3, ja. Så er det 3, 6, 9, 12, 14, 16, 18 type utover. Ja, så 20 i alle fall. 20, ja, 30, ja, det, 20, 30 000. Jeg tenker at det er ganske bra i dag, sånn som ting er i dag. Ja. Og så er det vanskelig å spå, men igjen da, det er ikke så veldig viktig for oss. Nei. For at vi skal jo ha folk som vil bruke dette her for å treffe sitt marked, eller treffe sine ansatte eller community, så det er på kundesiden egentlig kanskje det viktigste jobben gjøres. Ja. Så det er liksom mer kanskje hvor mange kunder klarer vi å konvertere. Ja, 1 mil i recurring revenue nå. Hvor mye har dere i desember 2024? En mil nå? Nei, men, det er lov å si at du ikke har noe svar på det. Nei, jeg har ikke noe svar, men vi bør jo være litt sånn, det er sånne skumme ting som man blir arrestert på da, men jeg er ikke så redd for å bli arrestert på ting. Nei, men det er bra å ha noen mål allikevel. Ja. Uttalte. På tape. Vi skal, nei, det er bare tullet. Du trenger ikke å si det hvis ikke du vil, Leif. Nå setter jeg litt under spart her. Men det kommer i hvert fall til å være over en million. Det kommer til å være mye. Ja, det kommer til å være mye. Mye med capital letters. Ja. Ok, da har vi i alle fall det på tape, mye. Nei, det er veldig bra, det er veldig bra, det liker vi. Det, er jo, det virker jo som det er, det er på en måte, det kan man jo si, ikke som om man vrir og vender på dette her, men dere har jo liksom litt proof of concept allerede, på en måte. Dette har jo connectet med et marked, så det er jo bare, her er det jo bare pivote og liksom videreutvikle og tune hele tiden. Så blir jo dette her veldig, veldig bra. Jeg har i hvert fall klokketroa på dette her. Det er utrolig kult, og det er kult at du bare gønner på, og uansett hvordan det går, så jeg tror det kommer til å gå bra, men uansett hvordan det går, så er det, vi heier i alle fall på det. Så det er, vi kommer til å, jeg sa til teamet, vi skal ikke til månen, vi skal til Mars, så ja. Vi, nei, men så må ambisjonen være, og så er det sånn, ok,
om det ikke lykkes, så er det sånn, for meg så har det alltid vært sånn der, det læring. Så jeg føler at det her er liksom noe av den feteste læren man kan få. Ja. Du lærer ingenting så godt som å ha liksom skin in the game, bli skitten under neglene, sant? Jeg er ene dagen så går jeg og handler brød til team, sant? Teamet sitter inne i møtesalen, jeg går på bakeren og ordner lunsjen til gutta. Mhm. Så står jeg i oppvasken, skrur møbler fra IKEA. Altså du gjør alle de der oppgavene der, som i tillegg til å på en måte bygge butikk. Ja. Så det er sånn, det er hele spektret av ting. Jeg har gått på business school, fått noen knagger, men jeg har ikke lært i nærheten av så mye på business school som det er. Altså du er ikke i nærheten. Nei. Så det å liksom være inne i en startup, hvis du har mulighet til det, men også faktisk da, ikke bare være det, for at det er kult, det er mange som sier, ah, det er gøy å være startup, litt sånn, blitt litt sånn hype og gjevt. Ja. Det må være en purpose, ja, ja. Men det er sånn som vi jobber, så er det, du treffer hele spektret følelsesmessig og på en måte av ting du lærer og ting du ikke kunne lære noe annet sted. Ja, nei, jeg ser det. Det er sånn, den ballastende verktøykassa, den blir større og større for hver dag. Ja. Så jeg er ikke bekymret for liksom, hva livet skal bringe senere, men per nå så er ikke det fokus. Liksom. Nå skal jeg bygge verdens feteste arbeidsplass, det er liksom det jeg ønsker. Det jeg hadde mye av på Alpinlandslaget, den kulturen vi hadde, det er på en måte litt sånn benchmarken for min del. Ja. At liksom det er det jeg ønsker å skape, en plass som det er, sånn, det er gøy å gå på, det føles ikke som jobb. Og per nå så føles ikke det her som jobb. Nei. Derfor synes jeg det er litt sånn rart å si at jeg skal på jobb. Mm. Så akkurat nå så bare er det en av de kuleste plassene jeg kan være. Ja. Sammen med en kul gjeng, og så skal vi bli en enda større kulere gjeng. Og så er det, ja, jeg vet ikke om så mange startups tror jeg som har... litt sånn i all beskjedenhet, at det er ganske kule folk som jobber der. men at du har så kule merkevarer, altså team members da, i Birk og Mons og Lukas, vi har Johanne Killi, Sebastian Skjerve, vi har flere som vi snakker med, som de er på en måte, må si, de er gode rollemodeller. Ja. Så det å kunne få jobbe med sånne også, tett på, gi de verdi, men også få den feedbacken. Altså vi får ekstremt god feedback, direkte tilbakemeldinger. Det er også det du er vant med det, fra idretten, at de fleste vil jo synes det er ubelag, tror jeg, for liksom, hvis vi kommer til en vanlig arbeidsplass, den der feedbacken jeg får hver gang har fått fra trenerne mine, som er ganske beinhard, de fleste vil jo liksom, synes det er ordentlig, liksom, ordentlig downer hver dag. Den får jeg hver gang, sant? Det var revva. Ja. Sånn, omtrent så direkte. Jeg har vært vant til å få det. Ja. Ganske hard tekst. Ja, bygger litt tukul på det da. Ja, og den føler jeg på en måte, det er kanskje mindre av nå sånn på personlig nivå, men den får jeg på andre måter. Gjennom på en måte, hvis ikke folk vil bruke det eller annet, så får det, er det basically en slags, altså et slags bekreftelse på at det er ikke godt nok, gutter. Nå må det opp og brette opp armene. Ja, jeg ser den. Jeg ser den. Nei, utrolig kult i hvert fall. Vi ønsker masse lykke til. Det er kult at du har tatt på en måte steget fra alpinist til gründer. Det er jo to ekstremsporter begge to. Så dette her kommer til å bli bra, Leif. Veldig interessant. Veldig trivelig at du kommer og deler. Dere har en Instagram-konto, har dere ikke det? Kjell.no. Vi har begynt å bygge den nå. Ja. Dette er jo dere gode på. Bygge following organisk. Ja, vi må prøve å få... Dere har i hvert fall nok av content. Ja, vi har veldig mye content å ta. Så det er jo en fordel, altså. Men kjell.no på Instagram, og hvis ikke så... Hvis du har lyst til å inn og sjekke hva appen er, så er det bare kjell, rett frem. Og så er det en emoji av en knyttneve. Mm. Som er, det er den riktige appen. Boom. Ja, Knuckles, basically. Så da er det bare å laste ned den og sjekke ut kjell. Leif, tusen takk for at du kom, og masse lykke til med det der skal videre. Selv takk.